can't help. Når vi får det nye huset. Ja, det er så herlig. Ja, hva sier du? Nå har vi nok med to soverom til, så vi har plass til noen unger til. Og jeg ser at melkespannene dine har ikke gjort det mindre om året. Nei, men vi har en god begynnelse nå, ikke det?